Hei alle sammen, og velkommen tilbake til 3D-print. I dag så tenker jeg at jeg skal lage en ny nøkkelring til min kjære, og en nøkkelring til en venninne av kjæresten. Så tenker jeg å vise dere hvordan du lever en bed på en printer. La oss starte. Så klart, så må man først skru på 3D-printen. Noen 3D-printer er litt annerledes enn andre. Dette er Creality TS, og denne her har ikke en automatisk filamentfeeder. Det vil si at i noen printer så kan du trykke på at det står Load filament, men ettersom denne printeren ikke har det, så må man inn på menyen, og jeg trykker på Repair. Så må jeg bla ned til en av de her jeg vil bruke. Jeg liker å preheate den, så det vil si at jeg varmer opp ekstruderen. Pila så varmer jeg opp til 220 cirka, mens ABS så er den oppe i 240. Så da trykker jeg der, og så venter jeg på at ekstruderen går opp til 240. Da har den kommet opp i 240. Her ser du da filamentet går gjennom her. Her har du to klips. Noen ganger så står den på siden sånn som jeg gjør, noen ganger så står den sånn at du må presse nedover. Uansett, her så er det viktig at du presser ned, og så dytter du filamentet litt grann inn til du ser at filamentet kommer ut her. Så hold inne de jeg viser deg. Dytt filamentet innover til at du ser det komme ut ditt filament. Så holder du, og så drar du motsatt retning på filamentet, slik at filamentet blir egentlig dratt ut av ekstruderen. Etter du har gjort det, så tar du det filamentet du har lyst til å bruke. Jeg skal bruke rosa, ettersom at det er det jeg skal printe ut. Som du ser her, så er det viktig at kanten her, eller enden, er ganske rett. Jeg bruker en liten sånn tangklips, klipper av der, sånn at den blir litt jevnere. Så det du skal gjøre nå er å bare fortsette å klemme på de to klipsene på toppen til filamentet kommer ut. Og når du ser at fargen du har valgt kommer ut, så vet du at du har feedet nok. Så nå har det rosa kommet ut. Det vil si at jeg har nå feedet filamentet. Da har det kjørt seg litt ned. Da går jeg på menyen, Repair, Bed, Auto Leveling, eller Bed Leveling som kanskje står. Her så har jeg da meny på dere som kanskje ser litt annerledes, men på akkurat denne her Creality TS så trykker jeg på Next Step. Da vil den gå ned. Sånn, nå ligger den ganske jevnt på platen. Du kan bruke et papir hvis du ønsker det. Det skal være sånn cirka 1 millimeter hode på ekstruderen. Jeg bruker en slik en, så er en, jeg husker ikke hva den heter, men det er en sånn du får kjøpt på Claes Olsen. Og på denne her så bruker jeg 0,15. Så det gjør da enten med papir, så kan du ta papiret under her, og så tar du under her, at du kjenner at det rykker litt grann. Det skal ikke sitte på, det skal ikke være løst. Det skal ikke heller være stramt. Det skal være sånn at du akkurat kjenner at du har en liten vibrasjon i arket. Og når du kjenner det, så vet du at den siden av beden er ferdig kalibrert. Så jeg bruker pinnen her for å kjenne om den er fin. Det er den. Da trykker jeg Next. Gjør akkurat det på den andre siden. Under her, på bedene, så har du sånne knotter som du må vri på. Enten så vrir du til høyre for å da stramme den, eller venstre for å slakke den. Noen printer er omvendt, at du da drar den til venstre så strammer den, og drar til høyre så slakker den. Men det finner du ut. Så det du gjør da er å bare kjenne under at den sitter som den skal. For meg så er den perfekt. Trykker du Next, går den over til neste del av printeren. Perfekt. Og siste hjørne kunne den faktisk være litt høyere, ser jeg. Og da skrur jeg på knotten
Nå drar jeg den til høyre, drar jeg til venstre faktisk, det var ikke til høyre, men til venstre, til at jeg får den delen jeg vil ha. Nå var den veldig stram. Litt mer kanskje. Der tror jeg vi har den perfekt. Så skal jeg ta og gå gjennom her på nytt. Så bare gå og kjenne senter. Om et senter er perfekt. Det var den. Det er veldig viktig at det senter, som er midten av plata, at du får samme feeling der. Hvis det er sånn at den er veldig stram, så kan du gå på venstre side av bensen, og så kan du skru den litt på den, til du kjenner det blir slakk, og så må du gå gjennom en til kalibrering for å få den helt perfekt på alle steder. First lay er jo veldig viktig, så hvis du føler at first layen er dårlig, at det er for veldig mye mellomrom, eller at det er for nærme, så hadde jeg tatt og kalibrert beden på nytt, eller så kan du gå inn på slicer-programmet ditt du bruker, og senke eller høye ekstrude ved å gå inn på G-code. Men hvis du ikke vet hvordan du gjør det, så hadde jeg anbefalt å la det være. Jeg kommer til å snakke om dette her i en annen episode, men akkurat nå så tenker jeg at vi tar og kjører en helt enkel test på å se hvordan first layen ser ut. Man trenger jo ikke å printe hele det her ferdig, men det er bare for å se hvordan first layeren ser ut. Så for meg så ser du at first layeren ble ganske grei. Du skal ha den så tett som mulig, så veldig tett som mulig, og da vet du at printen har blitt bra når du får en fin first layer. Nå gjenstår det bare å printe, eller du har lyst til å printe. Grunnen til at du får den lille dotten er for jeg stoppet printen, men når hadde du fullført det, så hadde du sluppet den dotten av. Men first layen på denne kuben her ble fin. Som du ser, så er den veldig tett på. Eller nesten at det er alt for tett egentlig, men du kjenner at det er også ikke noe mellomrom. Du ser også at det ikke er noe mellomrom. Så hvis du får en slik en, så vet du at du har kalibrert printer din perfekt. Da håper jeg du har lært litt hvordan du bytter filament, hvordan du kalibrerer beden din, og hvordan du tar en testkalibrering. Ta gjerne og sjekk ut skyvisioncasper.no, som er nettbutikken min. Ta og like og abonner hvis du ikke har gjort det, så ses vi i neste episode.